har mulighet til å legge an til skudd der. Fantastisk passning til målspiller der. Yeah! Har du sett? Herlig igjen bruker King farta si. Kommer I samme posisjon som han gjorde tidlig I matchen. Iskall, det to da? Det nummer to! Veldre igjen, vi har Elinossi og King der inne. Og her Joshua King! Dette ikke offside på Tarik Elinossi! Finnes. Det en vanskelig å få med seg. Yes! Takk innom skudd også fra Stefan Johansen. Voldsom kamp om posisjoner I midten. Ja, og det jo så klokkerent. Og så godt og grensbygd.